Weightlifting, portrait, a week of cake, portrait. Lots of cake, stay tuned to the end. Dette fra andre juni til 8. juni. Så på mandag, markløft, deload, brenner og knebøy. Vent litt med knebøy. Pass på her, så se litt I enden at det kommer litt med buttwink. Yeah, tip it down. Veldig mange får buttwink, enten på grunn av de tight hamstringen. Som tøying, eller at de ikke står godt nok ned eller korsrygg. Fokus, viktig. Når du slipper ut av knebøyen, så veldig, en ganske greit ting, bare gå inn, opp med stanger, et steg tilbake, så ikke lenger bak. Så det veldig mange som tar sånn fem skritt bak for bare for å ha god nok plass. Nå er det mye litt. Et steg tilbake, easy. Så det viktig når du går ned at du må ha god hold knene, spesielt jente eller dame, presse knene inn. No, that's bad. Så bare press knene ut. Simple as that. Så betyr det at du kan sette fem reps på basløftet. Så litt lett markløft. Da kjørte du bare i skoene, vektløftskoene, kjør enten I vektløftsko, eller tar five fingers, eller sko som ikke har dempning, og får bedre kontakt med bakken. No wobbly wobbly. Så var det øving på jerk split. Jerk split der du tar en pushpress, driver deg selv under stanger, mens du splitter beina. Tja-tja! Så det veldig viktig å velge en dominerende fot. På meg eller høyre foten, jo litt sterkere den. Men faen, du kan da mens du foten. Det bare se an å teste ut selv. Learning by doing. Nå 40 kilo på. Let's see. Huzzah! Veldig viktig å stramme kåren godt. Jeg kan droppe litt lovet her inn. 60. Litt mer tyngde på. Yada! Looks good. Liden dup, og så drir du selv opp. Når du skal opp, så det viktig å tenke på å bruke hofte godt. Explosion nest. Tenk at du skal hoppe opp I taget. Få den jævla stenger. Make some noise. Yeah! Commander bare, what the fuck jeg holder på med? Nei, mirroring. He's mirroring, bruh. Yeesh. Yeesh. Slutten ble det warballs, 10 emom, det vil si emom betyr every moment on the minute. Så hvis du har en øvelse du suger på, eller en øvelse du hater, jeg har ikke warballs, ok det drit, men så det greit at du, eksempel her tok jeg 10 warballs, og hvert minutt som begynner så må jeg ta 10 warballs. Hvis jeg klarer det I løpet av 20 sekunder, så betyr det at jeg har 40 sekunder pause før jeg må begynne å bli om det. Veldig grei teknikk, eller måte å bruke å trene på, for å bli kvitt tanken I hodet, og bare øve på selve momenten. Det kan du gjøre med burpees, double unders, ting som du ikke vant med å gjøre, egentlig det. Stå med hendene. It's very nice. Tirsdag, skal vi kjøre. Militærpress, uke 3. 5 stykker på 50 her. Militærpress den mest dominerende øvelsen for skulderen. Du presser ting av hodet. Heavy. Og gjør det strikt. Akkurat som gjør strikt pull-ups. Her det 57, nei 58. 6.
Gear meg opp for 65, 1 pluss. Ut fra 4 stund. Max min i militærpass 65 kilo. Og jeg er klar til å gjøre det faktisk når jeg veier 65 kilo også, så jeg er push up body weight. Nice. Her kjørte jeg max pull-ups. Og jeg klarte 12 pull-ups. Det betyr jeg får 12 reps. Det vil si at jeg puster 12 lunge. Pust godt inn og godt ut. Yoga-style. Nær til yoga. The force be with you. Men det var noe jeg testet ut. Så kjørte jeg pusten for å roe meg ned. Og så klarte jeg å være enda på meg. Så finnes jeg slå. Da puster jeg litt. Breathe in, breathe out. Blod. Kinnene. Swap yoga-time. Nice relaxing. Next sleep. Vend opp, ja. Kjøp på. Nei. Next sleep. Seng. To. Kan du gå litt bedre på? Da fikk tre pust. Så tidligere har jeg ikke klart å gjøre pull-ups. Men jeg kan tenke, jeez. Men første dagen bare gjør pull-ups. Det vil jeg fungere. Akkurat det fungerer. Det fungerer. Og så siste. Hesse! Yeah. Det er også sånn noe penny rolls. Hvis du er tight i hamstringen, så er det jævlig gøy, fordi du må holde en viss stand på kroppen. Bein rygg. Dra opp rygg. Go heavy og go home. Tre på 65 kilo. Nice. Weng, 52 good speed, 52 easy, og så videre. Weng velger gode all-out-øvelse, bruker hele kroppen, sjekker den i lipsen, og det er favorittmålen jeg liker å varme opp for trening. Så greit å variere litt, bruker det som cardio-trening også, kjenner jeg. Jeg skylder meg nå, dere kommer. Kom, kom. Jeg må løpe litt, kom. Søvin. Du er lange, kom an. Tank ut. Søvin. La oss gå opp over den. Woo! Nei! Fuck. Ja, en av første tida. Ok, klar. Ferdig. Go. Oh yeah. Og for å finne tempo, hold jævne liksom. Så jeg har godt kjenning, jeg synes det er høyre leggen. Du spreng der, du synes det er skjevt. Ja. Så er du død? Hjemme. Hjemme. What? Son of a bitch. Yes. Faen fint da. Commentary, commentary. Så er vi versus the beach. Yes. Helicopter. Oh shit. Oh shit. Yeah. Where's Serbia? Behind there somewhere. Back in the gym. Fronte, venner, uke 1, syklus 2. Vi er nå på neste syklus i vennerprogrammet. Så øker vektes gradvis, ofte med 2,5 kilo eller 5 kilo.
Og det klarer du lett å opprettholde hvis du har sov nok, spist nok, egentlig gjort det du skal løfte. Fem på hundene. Frontbøy sier jeg veldig med tidligere, fordi jeg var stiv som faen i ledsa. Hvis du ikke klarer å lage den opp i frontbøy, strekker ledsa, formål over de, egentlig greit. Du blir tid på å stretche. Kommer det in no time. Put in the effort, guys. Her er 5 pluss på 112,5. Jeg er ute for 7 stykk. German style on the weights. Og alltid når jeg trener så må jeg høre musikk. Hvis du hører i bakgrunnen nå, så er det jævlig mye babling. Og av og til kan det bli too much to handle. Fett face. Squeeze. Ease out. One more. Og en tøsje. Og grinder. Tror du kunne klart en der da, med no spots. Så kjørte jeg Born with Big til tilleggsgreier, der det var å kjøre 10 set 5 reps. Nei, 5 set 10 reps. Det er fordi jeg var ikke kreativ den dagen, så kjører jeg av til det. Så jeg kjørte jeg med litt 8 kilo med litt slow motion. Pump er veldig greie god øvelse for holdningen. Hvis du merker at du i knebøy merker at du faller frem og sånn. Viktig å fokusere på at du har vekten på helen. Selvfølgelig. Pass på at vekten går rett beint ned. Ofte så må du ta i anklene og legge den. Og sjekke mobiliteten er inne i bruk. Men jeg har jo olympiske løpnes vektsko på deg med meg. Så for meg er det mye lettere å gå djupere ned med din. God kontroll. Og Pontbøy holder veldig aktiv på kåren. Litt mindre på belastende på sekund, og mer på fremsiden. Det er veldig viktig at du strammer godt på magen. Hvis du ikke tight er fremme, then the weight will fall down. Such squeeze. I'm ready as tomato. Tomato time. Styr! Press! 22 volt payment! Men sånn da? Ja. Oh shit! Selvfølgelig. Ja, der. Ja. Litt quad-dominated leg press. Det er bare for å ha en dag på takk, så tar jeg meg da. Ja, ja. Så jeg vet det. Death Euro. Death Euro. Stupress! Stupress. Thursday. Stine! Kjøsnes list! Det der ikke lov. Kom an, du må jo se formen. Teknikken filmer du her. Så går vi der. Kom igjen. Benkpress. Veldig viktig med veldig gode overkommelser. Men viktig utfordring riktig. Du skal sjekke å ligge på benken som du ligger i senga. Her er det viktig at du kjenner at øde eller ryggen og skuldrene er faste og flate på benken. Så ofte så må du dra skuldrene litt tilbake og nedover. Viktig at rumpa har kontakt. Og kjenn at du strammer rumpa med hjelp av hele den nærme benken. Før luftestangen ned. Nei, nå skal jeg makse. Før luftestangen ned, så er det veldig viktig at du puster godt inn. Så den fyller opp magen, og skaper et buktrykk der. Sånn at du får stabile kår. Then you lift down, press up, så puster du ut inn. Kjør på sånn. Her er det 5 pluss 45. Jeg ser at magen på løper ut av den, det er fordi korsken er ikke nede i, men den er god stabile med at jeg puster godt inn, stram til, rumpa stramme, og toppbogen er stabile.
so be using the force. Just a good form but big. So no, boring but big. Det vil si, gjør mer reps, og det skjedde som faen. Men hvis du skal trene ofte, så er det veldig greit at du får de viktigste basketballene inn, hvis du ikke sånn, øver på det. Og blir sterke basketball, så er det noe med teknikk og mobilitet, og vannet med løft, og så kommer det vekk til det. Jeg husker enda om jeg sleit med 60 kilo i knebøy, faktisk. Jeg visste ikke som det var i går. Og nå klarer jeg 1 ned, rett på 160. Så time do change. Just put in that place. Push. Good out. Kjørt med stoppa. Focused. Så når jeg finner noe jeg suger på, så vil jeg alltid bli bedre på det. Så her gjør jeg... Da vil jeg på pistol squats. Pistol squat er der du har en fot du balanserer på, og går ned i knebøyposisjon. Som sagt, suger balansen min. Og jeg setter ned på benken bare for å ha på dette. Awkward as fuck. På guden. Oi, oi. Close. Oh. Fall over. På en ny metode. Different view. Veldig viktig med denne øvelsen er å ha god fleksibilitet, og jeg har veldig god fleksibilitet i leggene. Begynner gamer, sitter mye, så mye en stol, faktisk. Så kjørte jeg litt handstand push-up, legger. Tørt hodet og går. Bounce. Husker første gang jeg gjorde dette her, veldig vanskelig, fordi det var opp ned på mye blod i hodet, men nå vil vandre der, så er det easy. Selvfølgelig må jeg snakke skuld på meg. Running, of course, pictures, doing this for selfies. Let's go, you know. Oh, ready? Side ready? Yeah. Keep your head, guys. Skal jeg stande bak i... Åja, ja, nice. Nei, jeg forstår. Nei, jeg holder det. Ja. Ok, 3, 2, 1, go. Oh, yeah. Let's go, you know. Oh, oh, oh. Fears. Let's go. Shoot, no. Så alt med dette. Fredag ble det squat blender. 500, 515, 5 pluss 130. Her er 130. Nå kjører en venner eller mindre rep, så det er alt for greit å gjøre det inn i sånn stativ. Du har noe som kan ta vekk på siden av. Fordi det å bounce ut fra knebøy, det kan være vanskelig hvis du gjort for. Så det er greit å ha noen bag deg, fordi hvis du har mot det, om man går litt push,
så det er bedre at du fullfører repetisjonen med at partneren den hjelper deg opp, enn at du bare feiler. Kjekt å lære feil også, men få mer gains av å fullføre. Skal jeg gå på med pick her også? Stoppe, press ut. Ser dere hva på knene nå? Det er knevarme. Hjelper å holde knene god varme. Stabiliserer litt godt også. Og hvis du er en person som skotter eller bruker knene med øye, olympisk løps og sånn, 2-5 ganger uker, så er det veldig greit å ha sånn. Det føles mye mer bedre etter hvert også. Speedy, 90 kilo. Da vi da. Så var det tid å patche opp hendene. Hvis du ikke så vanner med å gjøre med pull-ups, løpsløft og alt sånn, så har du sikkert en gang se på mye hendene. Og her må jeg patche litt opp, fordi det jo faen som er hendene. Dette bruker jeg ikke mer. Så må jeg slutte med meg begynte å gjøre løpsløft, og da må jeg begynne rett etter at jeg må patche det opp. Så her bare safety first. Jeg bruker ikke hanske at noen gjør det. Slutt movement practice på snatchen. Puste ut grepet da. Du skal jo på en måte ta stengen opp på bakken. Som makler. Bounce den med hofta. Og få landet over hodet. Mens du er nede i en overhead squat. Overhead squat kommer jeg i der senere. Så nå øver jeg bare litt på kontakt med hofta. Det er veldig viktig å treffe rett punkt, for ellers så, yeah. Du vet ikke i bål, så det er tørt. Shit, for. Høver litt. Opp der. Learning we do. Les notaten mine. Viktig å vite hva du skal trene. Også greit om du ikke skotter som meg, eller livsatt til trening, så kan jeg skrive ned hva du skal gjøre før du kommer til trening. Som faktisk når du kommer inn til gymmet, så er du der. Ser hva du skal med den tippen hjemme. Og så skriver du noe jævlig, så er jævlig at du skal gjøre. Så blir det bare gjør det. Så trening er litt kjølpining, fordi ofte så vil du ikke trene. Fordi du har så dårlig spistidig og sånn. Men det var man opp. Det vi er på nå er landing position i snatchen. Når du snatcher så går du opp på markløft posisjon, eller beina rett under hofta, til litt mer knebøy posisjon. Du stenger hodet, og du lander i knebøy posisjon. Så nå er vi bare på å strø beina ut. Didn't sound good though. What's that? Det er veldig viktig å være eksplosive. Jeg merker når jeg begynte med olympisk løft at jeg var ikke så eksplosive, fordi jeg gjorde mest med tunge løft, og det var slow movements. Men det er bare å trene opp, på en måte, vant til å gjøre ting snap, fast. Oh, that camera view. See my two new buddies over there. Men nei, det høyre den luften da, i 280 kilo tog i markloft der. Pretty solid, dude. Nå gjør jeg litt snatch grip behind the neck, push press.
det er det hvertfall å bli vandet med å ha stanger bak rett over i kroppen. Stanger bak hodet mitt selvfølgelig, men han er ikke bak senter kroppen. Den er rett opp i helen, og det er viktig mot å bli vandet med han. Gjør det på siden av. Push it up, som sagt. Rett opp i helen. Det er litt å stramme kåren av og på, så det er positivt. Hvis du tåler skuldermobilitet, så omfaller du ikke å gjøre dette her, for det might snap som shit. Så do some shoulder stretches, and try that out if you want. 40 kilo. And wait. Et overhead squat. Overhead squat er godt å ha god holdning, som ser nå, skal vi ikke feile, shit. Whoops, whoops, whoops. Du skal vekte over hodet, du skal gå ned, og det, hvis du ikke har aktivert kormuskulaturen, så det tar netten frem og tilbake. Så veldig viktig med balansen. Prøv når du går, akkurat som gjør knebøy, men når du går ned nå, så prøv du mer å få rumpa nærmere helene, så du går scooper inn. Så øvelsen min, så bare jeg gjør et par old squat reps. Det er 40 kilo. Pera nå er på 90. Jeg klarte nesten 100, men jeg fikk ikke den opp bak opp forbi meg. God fingertal. Da. Fikk det på stoppet. Sweet, sweet. Det er ikke så mye, fordi jeg var på konsentrum på kostesenter. Men det fikk litt ut mot der. Men of course, I came back later to practice some more. Split jerk. Sagt, høyre hod er dominant her med meg. Når du splitter, skal du splitte deg i to. Så skal du måtte gå høyre hoden, eller hoden som fremdeles på bak først. Og så er den som bak deg. Lager ditt fra. Det feiler jeg. Det er mest farlig måte å gjøre på da. Litt løp, bam, oh, det var nice. Salud. Salud. Kjef, han sømmer. Ah, nå er vi på slutt. Splitter der. Good. Pusser. Det går eksplosivt der. Kom igjen, her. Så er det et par behind the neck press, push press. Bare bli vant med å få stanger rett opp i kroppen. Bedre kan måtte sende fra kroppene, og ha kontroll på narkotikkeveien. Og alt det du gjør nå er på øving til jerken. Så når du skal bli bedre på en ting, så er det også greit at du bryter det ned til ulike deler. Sånn som når du skal ta knebøy for eksempel, så er det ikke at du tar mange kilo med en gang. Du begynner jo først med basic tinger som er ned squats, ofte ned til en box eller noe sånt, og gjør det lett for deg selv i begynnelsen. Så når jeg var ny i olympisk løft, prøv å lære litt på egen hånd, fordi jeg i november skal reise til Danmark for å ta kurs i det. I forløpig så er det bare internett og kurser jeg har på nettet jeg ser på. Walk lunges. Boring, but it's a part of the program. Hva jeg sier jeg gikk inn på er sjekke ut hvis du vil litt mer interessert i olympisk vektløftning er codyf.com, tror jeg. Eller CEO, I'm not sure. Og sjekke ut Jan Fu, for hun har veldig greit begynnelseprogram for de som vil lære litt mer olympisk løft. Og da ser du videoer, breaker det down litt ned, og øving og alt sånt.
det som jeg lærte mest med, ikke si trening, men noen øvelsene jeg kjenner meg gjøre, er å filme meg selv. For da kan jeg se selv hvordan jeg utfordrer dem, og ofte sammenlignet med andre. Som sagt, ingen er lik som deg som person, så måten du utfordrer ting på, kanskje så sjekker jeg helt lik som andre. Og som markløft, alle bygger forskjellig, så kan vi ikke se likt ut for alle, men det finnes et par grunnleggende ting for å gjøre det mest effektivt og trygt. Oh shit. Ok, det var ikke dette. Jeg vil få splitten igjen. Yeah. Som jeg er i en egen verden, tror jeg var helt alene. No one to judge me. Åh, jeg bruker stenger på en. Oh shit, awkward. Jeg spør noen ting jeg ikke kan. Ok, jeg klarte det også. Lyfte dekk. Yeah. All alone, having fun. Push it around. Easy. Chill. Clue time development machine, eller clue time race. Works out clue time setup. GHD setups. Veldig viktig her, hvis du gjør den her, stram godt rumpa, stram magen, kjenn at du bruker magen, ikke koser igjen. Og selvfølgelig bruker du litt movements fra peise. Akkurat låret. Den quads. Sunday, last day. Jeg har også en kurs, den vi gjorde en partner med. Etterpå så liker jeg time. Litt øving på airsquats faktisk. Ja, jeg også gjør det. Når du kommer til airsquats eller basic movements. Wow. Basic movements som dette her, så er det viktig at du ikke hindrer deg selv i å gjøre noe basic ting. Akkurat som push-ups, pull-ups og airsquats. Hvis du nægler basic tinga, så er det mye bedre oppstånd som er sterkere i å ta vekt på. Jeg som sagt sliter veldig mye med... Oh, det var skit. Leggene, jeg skriver. Jeg har sko på. For å bli bedre, så tøy jeg ut til leggene selvfølgelig også. Men jeg gjør enkelt og greit på air squats. Ofte til en vegg som dette her. Sånn at jeg ikke kan få la poste falle frem. Og gjør cheat reps. Ser jeg setter meg ned på ballen nå. Så det hjelper jo litt. Oi, jeg kikker den vekk. Man mode. Vekk vel. Her skal vi gjerne først knønne litt ut, og tråkle litt nærmere til. Utjutjutj. Sånn her. Nå er det ikke snatch-øving. Hva tid jeg skal ta? I offer burpees til kiwi-pullet, eller... Curling the background. En del warm-up-ting. At jeg må jobbe med hip-mobilityen min. Hæ? Hip-mobilityen min. Rålige. Ja, i hvert fall når du tar airsquat-hitten. Sånn og sånn. Ja. Jeg vil liksom både bli... Jeg vil liksom klare å komme sånn. Uten å ha sånne sko på. But why? Bare for å... klare deg. But why? Snakker du sånn på forhånd, så har du disse en milliarder. Hva? Hva på noen gang? Hva? Hva piss? Så... Ja, men det vil ikke... Hva er det du vinner? Så kjent. Nei. Det er Håkon det. Ok. Ja. Så mye talk. Wow, serious. Her er vi på clean transition. Bruk hofta, få den rett opp. Ja, det skal se sånn ut. Ser det rart ut. Jo. Rett opp. Så er vi litt på transition til det da. Når du gjør en clean, så skal du måtte ta den opp markløftstyr. Hold litt smalere enn snatchen. Og i stunning backnow, 6 opp. 6 etter likse, shit.
stenen som rätta i en fronty position. För när du tar en clean så tar han upp kastar med den mot han ner i en fronty position. Reser upp. Då är det clean. Så då är det bara för att få bli Albon rast upp. Practice, practice. You, the cake wood. Oh shit. Random in there. I had a lock the car again. It's light, it said. No, no, it's not. It's right here in front of me. Oh. But I got a lift to eat it. Why am I talking like this? I don't know. Cake. For a squat. So I'm going to have... Planen idag 50 air squats med, nej, 50 front squats med working weight. Jag klarar lyfta med den. Men 50 stycken bara för gjort. I had to bake some cake. Gonna have a nice workout. Så. Short failure? Nej. Jo. 10 stycken bättre. 5 rounds. Yeah! It's okay. You make me do this. Thank you.